Norge har en enestående situasjon i verden og har vært et foregangsland på veldig mange områder i kampen mot korrupsjon, for å få på plass internasjonale konvensjoner til å skape fred. Norge har en annen oppgave i dag. Det er å hjelpe verden til å ta skrittet ut, til å forandre vår produksjonsmodell, til å bli et grønnere samfunn, fordi verden er begrenset, mens alt vi ønsker oss er ubegrenset. Derfor er det viktig dette valget, 14. september, å ta Miljøpartiet De Grønnes stemmeseddel for å hjelpe Norge til å bli et sterkere miljøland. Og jeg vil også si at det som skjer i Norge angår oss her i Frankrike og her i Europa, fordi om Miljøpartiet De Grønne blir sterkere i Norge, så styrker det også oss her i Europa. Så husk det. Ta den grønne stemmeseddel den 14. september.